God dag, folkens. Velkommen til en ny videoanmeldelse her på forsvingende.com. Nå er det noen uker siden jeg presenterte denne plate jeg skal omtale nå i dag. Jeg er vel litt på etterskudd med å lage anmeldelse, men det er i hvert fall en plate med et band fra Ørsta på Sunnmøre som heter Crashville, som nylig kom ut med et fullt album med litt sånn bygderock-bygdecountry. Og det er musikk som veldig mange band driver og trakterer nå i dag. Det har vært i en egen sjanger nærmest, den der bygderocken og bygdecountryen og Crashville. De, skal vi si, ja, nå er ikke jeg sånn kjempefan til den bygdecountryen selv. Jeg synes mye av det blir veldig likt og veldig ensformig, men Crashville, jeg synes de har laget en bra plate. Hvis jeg for eksempel sammenligner dem med sambygning av Doms og Børsta, som heter Vassengutane, så må jeg personlig si at jeg synes Crashville at et par hakk bære enn det Vassengutane gjør, så for min del, hvis jeg skal sette Crashville opp mot Vassengutane, så velger jeg helt klart Crashville uten å si noe gære Vassengutane. Men til Dom 2 så er det Crashville som står fremst i mine ører, da, for å si det sånn. Den nye platten til Crashville, den inneholder jo hovedsakelig det er original låter, skrivet av gruppas egne medlemmer, og noen av låtene er bare nok veldig pregt av fyll og fest og sånne ting, som det er mye til å altså, være bygdecountry-tekster. Det er veldig mye fest og fyll og sånne ting i hovedsakelig all sånn bygdecountry. Det ser vi jo på Vassengutta nå, at de har veldig mye sånn festlåter. Og for min del så blir sånne festlåter veldig kjedelige i lengden, og jeg synes ikke så mye med å høre om drekking og øl og sprit og fyll i hver eneste låt, men å ha Crashville mye annet på platta si, og de har ikke bare festlåter, de har kanskje en 2-3-4 låter som er litt sånn festpreget. Resten det er andre sånne hverdagslige jordnære temaer, og de har humor. Humoren den gjennomsyrer jo tekstene dem, så det er jo viktig å ha humor i tekstene når det er festmusikk. For dette er jo musikk som skal spilles på fest og til dans og sånne ting. Og her i Forsvingende så er det jo dansemusikk jeg anmelder, og da vurderer jo dansbarheten også. Dansbarheten hos Crashville, den er helt og klart ivaretatt. Det er dansevennlig alt på denne plata her, og det er god rytme på alle sanger, og det er varierende tempo og takt. Så her kan du både danse sving, og du kan danse det rolige trykkere hvis du ønsker deg å holde litt tett rundt partneren din. Så slik sett så har jo Crashville funnet et ganske bra tverrsnitt på musikken sin, der de har litt for enhver smak, sånn tempo- og taktmessig i hvert fall, og tekst har jeg jo sagt litt om, kanskje litt mye, det er en 2-3 tekster som er veldig preget av fest og fyll, men så er det også mange andre temaer som blir tatt opp, så tekstmessig så er det også ganske variert, får vel si. Og vokalisten i Crashville, jeg har ikke navnet hans her i farten, men han synger veldig bra. Han har et særpreget stemme og setter sitt eget særpreg på bandet. Det gjør han absolutt, og studioarbeider bak plata har vært veldig bra da, og det er veldig gjennomarbeidet godt jeg har gjort i arbeid i studio. For det er veldig god lyd på denne platen, og det er veldig bra musikalsk, det er fin klang i instrumentet, og det spilles fint, og det synges fint. Så det er mye bra med platen, men det som er trekt ned for min del, da, det er nok det at det er litt mye sånn festtekster, og litt sånn kjedelig og ensformig fra låt til låt. Jeg har sagt at det er variert i tempo og sånn, men likevel stilen på musikken, stilen er den samme til å være så gjennom, og det blir litt sånn ensformig for meg. For jeg har gått litt lei til denne bygdecountryen, for det er så mange band som spiller den musikken for tida. Og det er lett å gå seg vill i jungeren overalt med alle bygderockbandene som finnes. Så det begynner kanskje å bli litt vel mange band innen den sjangeren, skal jeg være helt dønn ærlig selv. Og for deg synes jeg er litt ensformig musikk, så er det terningmessige plate som for meg har endt opp på en firer. En firer på terningen, om jeg husker på å si det samme som jeg sa på radioen. Det var fire jeg sa, ikke fire pluss tror jeg. Hvis jeg har sagt feil her nå, hvis du har hørt på radioen, og jeg har sagt noe annet på radioen enn det jeg sier her,
så er det det jeg har sagt på radioen som er det tellende, men akkurat nå husker jeg ikke hva jeg sa, men jeg mener jeg sa terningkast 4, men hvis jeg sa 4 pluss på radioen, så er det 4 pluss som teller, altså, så liker det. Jeg er litt sånn dyster akkurat her i siden, og jeg burde hatt dette foran meg og sjekket opp, men det glemte jeg selvsagt å gjøre før jeg gikk på opptak med denne videoen her. Men plata er i hvert fall tilgjengelig på Spotify, og muligens på andre digitale plattformer også, så kan gå inn der og lytte til her, hvis jeg nysgjerrer posten hele låter. Jeg synes det er dansbar, og ålreit plate på mange måter, men for min del så er denne sjangeren her jeg sliter litt med, og synes det begynner å bli litt mye musikk innen denne sjangeren her. Så slik er det. 4 på terningen fra forsvingende, eventuelt 4 pluss, hvis det var det jeg sa på radioen. Jeg skal sjekke ut dette før jeg poster videoen på bloggen min, og da legger jeg det rette terningkastet øverst på videoruta. Så når du ser denne videoen på bloggen min, så ser du det rette terningkastet som ligger der. Står det 4, så er det 4 som gjelder. Står det 4 pluss, så er det 4 pluss som gjelder. Så slik er det med den saken. Litt uproft om jeg gjør det slik. Men jeg ble veldig usikker her jeg satt nå om hva jeg sa på radioen. Men alltid så er det det jeg sier på radioen som teller, for det er der jeg gjør den opprinnelige presentasjonen til plata. Da takker jeg for meg, så er jeg snart tilbake med en ny anmeldelse. Det kommer en anmeldelse om en annen plate om ikke så alt for lang tid. Så det er bare å følge med her på forsvingende.com. Her lager jeg videoanmeldelser av alle albumene jeg presenterer på radioen i Forsvingende. Kun fulle album, ikke singler og EP'er og sånn. Kun fulle album. Ternekast 4, eller eventuelt 4 pluss til Crashville. Takk til dere som har sett på. Vi høres ved en senere anledning.